kjør tamdyr på hundene våre, eller kvalpene våre, da. Det er jo kald verden med ryper her oppe i, her vi går og jakter, da. Så kvalpene får jo ikke de sjansene. Så vi må trene litt tamdyr på det. Det var feil år å få seg unger. Ja, feil år. Det er det dårligste rypejaktåret noen har vært borti. Vi får i hvert fall trimme du en gang. Får de fløgge og kose litt. Nå kan du først gå. Anfred og Annika hadde stand eller fuglearbeid. Så nå kan du egentlig gå med henne i lang line, og så går du, kan du bare springe lett travet med henne liksom, mot der du har sittet. Og så ser hun, og når du ser henne være den, så kan du slakke ned litt tempo, og så se om hun står. Og vil hun ikke stå, vil hun bare frem til holdt på å si, du, så kan du prøve å stoppe opp dem. Og det jeg bruker i hvert fall å gjøre når jeg gjør sånn, det er å liksom gå i stand selv. Du står nesten selv sånn på huk med hunden, at hun skjønner at hun. Men jeg vil jo tro at hun Anfield skjønner at hun skal stå nå. Hun har vært med oppe i så mange fuglearbeider nå på rypa bak hun fight, så det der tror jeg at hun tar lett. Men holder bare i langlinn også. Når du ser at hun nærmer seg dua, så er det bare liksom å bremse hun litt, stoppe hun litt. Men med en gang hvis hun står, så skal du med en gang slakke beina at det blir stramt her, at hun får motstand. Og vil hun da gå liksom på når det er slakk, så bare stram det opp igjen. Og med en gang hun står, så slakk. Jeg kan jo vise deg først noe med han Reborn. Jeg kan jo ta han i langline nå, og så bare vise. Ja. Han står jo han er løs, men jeg kan bare vise på langline hvordan du gjør det. Ja, prøv. Prøv det. Ja. Nå er det din tur her. Det var så kaldt. Jeg må bare få litt varmen i fingrene, så jeg har fint føling av jorden. Ja. Bra! Jeg er så flink, jenta! Bra! Bra! Så kult! For en stand! Hæ? Var ikke det der bra? Du, var ikke det der bra? Oh, det der var kult. Det var skikkelig foten opp og halen rett bak. Og... Ja. Ja, det var litt... Det var stas nå etter hva jeg skal se etter. Sitt. Ja. Ikke slapp på langt fram nå. Ja, nå har dere jo hatt to fuglearbeid på rappen, og
Og det ser ut som hun står som en kule når hun først har bestemt seg for at hun skal stå. Når jeg bestemte at hun skulle stå. Når du bestemte at hun skulle stå, ja. Hun jo ikke interessert i å jage noe. Men det du kan gjøre nå, jeg tror du kan ta en til på, men da tror jeg det er stopp. Det at du, når hun står, at du prøver å gå frem til hunden, om så gir hun et stryk på ryggen. Det så ut som hun setter seg av seg selv når den kom frem i sted. Mm. Det bare han, nå blir det jo mer og mer lukta borte. Bare han på samme, for vi trener jo ikke at hun skal finne fugl. Vi trener jo bare for at hun skal stå der og vente til du kommer frem. Ja. Så jeg tar bare du på samme plass. Ja. Ja, for å spille noe til. Men du, ja. Det der langlinestyret. Ja. Altså, jeg har jo skjønt at det langline, det, man har det for å kontrollere horen, men jeg kan jo tydeligvis ikke kontrollere, jeg vet ikke hvordan jeg skal bruke den. Hva liksom, du har jo langlinestyret, det jo... Ja, men hva, hvem var, hvor, når og hvorledes liksom? Nei, noen bruker det tam... Nei, tam du da. Noen bruker langline for å stoppe horen etter han har... Etter reise, eller etter du og går. Nei, fly og går. Jeg tror jeg skal kjøre hjem etterpå, for du har fått i det noe. Nå flyer går. Når flyer går, da skal du holde en hund i langlinen. Ja, nei, altså langlinen kan du bruke enten sånn som nå skal du trene på at hun skal stå der i stand til du kommer opp til henne. Så da kan du bruke den til å stoppe henne. Nå, du kan bruke den til å stoppe henne i fugl hvis hun støkker og skal fike etter, hvis hun... skivreise, hvis hun springer etter reis. Kan jeg bruke den til å bremse hvis jeg synes hun springer for fort, sånn som nå? Nei. Det kun til å stoppe henne. Ja, det kun til å stoppe, tror jeg. Mange bruker den til å dressere noe annet som ikke har med fugler å gjøre. Du må nesten spørre den som bruker langlinn, for jeg bruker den egentlig ikke. Ja, men finn frem en due til, så skal jeg trille den frem. Ja, du må gå frem her. Men nei, hun har nok en tendens til å, jeg tror nok hun har egentlig mest lyst til å springe frem og ete den opp. For jeg måtte stoppe henne, ja, begge ganger nå. Ja. Sitt! Bra! Satt hun? Nei, hun satt. Må hun sitte? Nei, jeg bruker aldri det. Det er bare for ikke å springe. Jeg vet det. Det er jo ikke... Mine hunder har satt seg noe sjelden, de står nå. Det ser jo kanskje veldig kult ut når den setter seg, men du oppnår det samme. Mm. Møte meg ikke å springe etter. Helt enig. En fil, hæ? Yeah. Ja. Nå holder på å fryse på hendene, eller? Ja. Jeg tror jeg skal ta en på han Reborn. Ha han bare løs og rote litt. Ja. Så langlinjen kan vi bare ta det med til bilen. Ja, nu sitter vi här i handen.
Nei. Hva du sa at? Blir stående seg i 5 minutter. Hvorfor det? Fordi at han tjuvreiser, og det får han ikke lov til. Så når hunden tjuvreiser, så er det i skammekroken å sitte i 5 minutter, i hvert fall minst. Selv når det er så kaldt som nå? Selv når det er så kaldt som nå, ja. Kanskje vi tar den i 3 minutter. Det er sånn som i militæret, at hvis man gjør feil, så må man begynne helt på nytt igjen. Nei. Vår skal ikke med. Det er bra. Jeg vet jo at han Reborn står, så alt den treningen gjør vi på fjellet og hjemme i huset. Nå vi står der i 5 minutter. Tror du ikke det? Ja, hvis vi runder opp, så. Ja.